Og her var ikke akkurat høygravid da. Det er Bjørgen på høye hæler. Marit Bjørgen visste hva som var på gang da hun var på jobb for sin sponsor Craft i Sverige i forrige måned. Han var ikke så fin. Jeg er jo kvinnfolk, og det er jo på en måte en selvfølge at man skal føde unger, i hvert fall godt før man er 40 år. Så det er nok kanskje det som det er grunnen til at jeg får det spørsmålet, om jeg skal legge opp eller hvor lenge jeg skal holde på. Men du skal beslutte nå, va? Nei. Så våre svenske flike kan rynne litt det. Når det er en debatt om jeg skal legge opp eller ikke, det er jo klart jeg får jo litt sånn hakaslepp, egentlig. Det er jo andre ting i livet som er mye verre om jeg skal legge opp eller ikke. Jeg skal bli mamma i slutten av desember. Nå blir det forandring i livet, for langrenn har vært hele livet for Marit Bjørgen. Jeg vil si at jeg er den typiske egoistiske idrettsutøveren. Jeg er jo en type som tenker kanskje mer på dem rundt meg enn hva jeg tenker på meg selv. Da. Tenker, hvor hadde jeg vært den hvis ikke jeg hadde drevet med langrenn? Jeg hadde sikkert ikke truffet Fred Børre. Det hadde jeg ligner mer på John Collins. Jeg hadde sikkert vært ved hus på Rognes med 3-5 unger. Og... Nei, jeg har ikke peiling.